Ja. Det er så jævlig lite hode. Det stemmer. Ja. Jeg tror han har satt oss. Hei! Hvordan skal han vite hvor tid det er folk, da? Han bare sitter sånn. Å, ja, du sitter sånn. Skal jeg etter? Jo, ikke det. Ah! Oi, ja. Ah! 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 Det var elendig. Yeah.